I en lang ettløpstunnel så går det da lang tid før noen andre kommer og redder deg. Så det er selvredning som er det bærende prinsippet for evakuering i norske veitunneler. Det er to sanser vi bruker. Det er jo syn og hørsel. Syn i form av ledelys og hørsel i form av lyd. Så det er de to sansene der som skal hjelpe deg å ta den rette avgjørelsen når du skal evakuere ut av en tunnel. Du har en kunde som faktisk vet hva problemet er og hva han vil ha løst, og det hjelper jo faktisk bedriften til å komme frem med den rette løsningen. Så en meget bra ordning. Det er et type anskaffelsesprogram som jeg har stor tro på fremover.